nå er det klippet. Hei, lille gutt. Står du her helt alene? Hvor er pappaen din da? Det er ikke kø på toalettet, sier jeg. Du kan få... Jeg kan, altså... skal jeg vise deg noe der inne? Det er en sånn hemmelig knapp der. Trykker du på den, så får du hemmelige ting. Har du lyst på hemmelige ting? Ja. Ja, det er bra, lille gutt. Kom med meg. Det er bra. Kom nå! Kom! Kom! Hei, lille gutt. Sitter du her og bæsjer? Ja. Det lukter ganske godt her, ja. Det lukter fint. Jeg er bæsjer, jeg er frompa, jeg er den med...